Jeg Trygvi god til. Jeg følte han trøste meg. Og likevel ble vi vet. Før min egen vei. Hva det fyrstan for okkurt og i mer et kittla. Jeg vil som fange og tjone en skatt. Vil det i vida så kommer vi ha hittan fyrstan. Hold up som rattan sjukkos en egen hey, vi rattan sjukkos here. Hey. Trygg med det du. Nei, helt ikke jeg klarer å hilde henne. Det kan jo for meg at det er færre over folk som ikke damer det som gjør det. Hei. Jeg ser bare det der. Som færre at på meg at så just my na farliga gento and lea profet to fatter in a crown som ikkje lust selja vel vi først kom opp med selja den andre så ikkje verst som jeg tar kan og du kallar blasfemi nei du angat i vast vi om gode til eller altså hvert er bedre enn at tikva